Nå har vi sagt en god del om Arrays i PHP. Og dere, ja, dere kan egentlig gjøre kurset uten å kunne, så, kunne noe mer. Jeg tror ikke det er noe vi har egentlig hoppet over som dere må kunne. Kanskje is-set er greit å ha. Ja, det kan vi ta med. Skal vi gjøre sånn da. Bare ta en exit her. Sånn. Dere husker at jeg viste dere at hvis du prøver å bruke en indeks som ikke er satt, så får dere en notice. Og hvis dere velger å vise feilmeldingen på skjermen, så kommer det på skjermen også. Hvis ikke, så kommer det i loggen. Og det er ikke noe krise. Koden virker jo, bortsett fra at kanskje den ikke virker fordi at du faktisk trodde at den variabelen var satt. Så for å fange opp de tingene der, så bruker vi isset. Så dere husker at det er månedens array vårt. Det startet på 1, ikke sant? Så 0 er ikke satt. Så hvis jeg prøver å bruke 0 her, så skal jeg ikke få at den er satt. Får jeg ut ingenting. Hvis jeg bytter til 11 for eksempel, så er den satt. Og hva er poenget med det her? Jo, det er å unngå de feilmeldingene her, ikke sant? Ja, vi kan bare kjøre den. For å unngå den feilmeldingen der, så garderer du deg, og det her gjør man ganske ofte. Må jeg putte hele greia inn i isset. Så hvis den er sett, da bruker jeg den. Og ellers, hva gjør jeg ellers da? Die. Noe er galt. Så, noe er galt, og det er fordi at jeg har skrevet feil, for vi startet jo array vårt fra indeks 1 i stedet for 0. Så da går jeg tilbake og fikser koden min, så bruker jeg 1 og 1 for eksempel, eller 11 eller et eller annet. Og da får jeg ut januar. Så bare husk på den her, vi har unset for å slette, og vi har isset for å sjekke at den faktisk er satt. Og det gjør vi altså for å unngå at vi gjør programmeringsfeil. Ikke fordi at PHP bryr seg, den bare kjører videre den. Og så er det ditt problem å nøste opp i hvorfor programmet ditt senere, mye senere i koden ikke virker. Du har en tilsvarende til isset som heter empty, som er grei å vite. Den sjekker det samme. Den sjekker først om det er satt, og så sjekker den at den i tillegg har en verdi. Hvis man vil at den skal ha både være satt og være noe annet enn null, eller en tomme streng, eller et array som ikke er langt, så bruker du empty. Så her kunne vi brukt, hvis den er ikke empty, så skriv det ut. Ja, ja, ja. Nei, da tror jeg ikke det er noe mer. Da kan vi hoppe over til skjema.
Og skjema er jo det som gjør at løsningen blir litt interaktiv, fordi at brukeren kan sende inn noe input, og så kan du gi brukeren noe svar. For eksempel, han kan velge en kalendermåned og få vist kalenderen. Det er veldig klassisk. Så du har et form-element, som har to viktige attributter. Det er metoden, og det er action. Så method, det forteller om det er get eller post. Og det er jo her dere skal, allerede skal kunne HTTP og vet forskjellen på det. Men jeg må sannsynligvis da gjenta det en gang til. Men det er en viktig forskjell. Det kommer til om ett minutt. Action, det forteller hvilket skript som skal behandle koden din. Så du har et skjema hvor brukeren fyller inn masse tall og tekst og sånt. Og de dataene blir sendt et eller annet sted. Det blir angitt av action. Typisk så er det i det kurset her et POP-skript, men det kunne selvfølgelig vært noe helt annet. Det kunne vært et Python-skript, det kunne vært et Visual Basic-skript, det kunne vært hva som helst som er tilgjengelig på nett. Hver gang da brukeren sender inn et skjema, så er det en request, eller en forespørsel da på godt norsk. Og som dere vet i HTTP, så er en request av litt forskjellige typer. Men det er egentlig bare to av de som er relevant. Det er get eller post. Og da er poenget at du må bruke det riktig. Og da er det sånn at hvis det som blir sendt inn fører til en endring, for eksempel at det blir lagt til en ordre i nettbutikken, så skal du bruke post. Poenget med get, det er en forespørsel som ikke har lov til å endre noe. Og det her er dritviktig, fordi at det er noe som heter søkemotorer der ute i verden, Google blant de, som crawler hele nettstedet, og den er konstruert sånn at den følger alle get-forespørsler. Så hvis du lar den der nettbutikkskjemaet ditt være en get-forespørsel, så får du plutselig sånn at Google sin søkemotor har kjøpt 10 000 produkter fra deg, fordi at den har sendt inn get-forespørsler. Men den sender ikke inn post. For post har den egenskapen at den kan tillate å endre tilstanden til systemet ditt. Så det er i mine øyne den viktigste forskjellen, og som veldig mange misbruker. Så get kun på ting som ikke endrer tilstand. Forskjellen mellom get og post er ikke for om du skal skjule ting eller ei, for det er lett å finne ut uansett, men rett og slett om du endrer tilstand. Den andre forskjellen er at på en get-forespørsel så sendes all informasjonen i spørrestrengen, eller query string, i HTTP-forespørselen. Og da er det sånn at standarden sier at den har en begrenset lengde. Dere vet at URL-en kan bli ganske stor og stygg og lang, men den har faktisk en begrenset lengde på noen tusen tegn, eller et eller annet sånt. Og det betyr at hvis noen fyller inn for eksempel et blogginnlegg, hvor teksten er mer enn tusen tegn, og du prøver å sende inn det som en get-forespørsel, så blir den kuttet av, og det er fatalt. Så det er forskjellen. En get-forespørsel sender alle informasjonen i query-stringen. En post-forespørsel sender det i kroppen på meldingen, og er ubegrenset størrelse. Det er serveren din som setter grenser. Typisk vil dere se at PHP er standardisert med grense på 2 megabyte på post-forespørsler. Så hvis dere for eksempel lager et sånn filopplastningsskript, så får dere gjerne den feilmeldingen at grensen er gått over, eller dere ser i loggen etterpå, da er det bare å endre den variabelen i PHP og sette den til et større tall. For eksempel 100 megabyte. Hvis dere setter den alt for stor, for eksempel 10 gigabyte, så synes ikke PHP at det er noe problem, men det tar veldig lang tid, og så har serveren din en timeout. Så kanskje du har kommet til 7,3 gigabyte, og så timer serveren din ut, og så er det bare å starte på nytt. Så det er en grunn til at man har sånne tjenester som Dropbox og så videre, hvor man gjør denne type ting som er spesialisert på det, og ikke tar de aller største filene selv. Men å øke fra 2 til 50 megabyte er en sånn typisk ting som er lurt å gjøre. Eller 2 til 10 eller et eller annet. Når det her skjemaet blir sendt inn, da, eller forespørselen kommer til PHP, så vil PHP parse alt sammen for deg. Du trenger ikke gjøre noe som helst selv. Og så vil den tilordne verdier til noen matriser, eller arrays, helt automagisk, som læreboka liker å si. Altså det er automatisk og litt magisk.
Ja, det er programmererhumor, men det er ganske vanlig å si det. Automagisk. Og de som den tilordner, det er variablene dollartegn, underscore, get, dollartegn, underscore, post. Og dere ser vel at de er delvis knyttet til get og post forespørselen som er sendt. Men her er det noen viktige forskjeller som jeg må vise dere. Og så har den en annen variabel, underscore, dollartegn, underscore, request. Ja. Og så den siste, akkurat nå, for vi har ikke lært om cookies enda, så det holder vi hemmelig. Det finnes også en som heter cookie, men den lærer vi ikke om nå. Det er server. Når POP motstår en forespørsel, så fyller den inn de her variablene med informasjon for deg. Og du kan bruke de. Så det her er arrays, hvor all informasjonen som brukeren sendte deg er tilgjengelig. Så det betyr at du slipper å gå inn i HTTP-protokollnivå og gjøre det. Ja. Vi prater litt til før vi tar noen eksempler. Et sånn form-element, som også er det som definerer skjemaet ditt, det kan inneholde en del felter hvor brukerne kan skrive inn data. De heter ikke overraskende input, alle sammen, av mange forskjellige typer. Det som er poenget med det er at det som regel er bare en linje. Så da kan input være type tekst, da bare skriver du ned tall. Det kan være type password, da skriver du inn også bare en tekst, men den er skjult med stjerner, for at den skal holde passordet hemmelig. Det kan være checkboxer, hvor du kan huke av. Ja, hva mer kan det? Jo, det kan være filopplasting, hvis det er type eller ikke file. Da vil den automatisk gi deg en knapp for å browse. Dette tingene forventer jeg at dere leker med selv, ok? Noen av de blir vist i noen eksempler nå, men det der kan dere finne ut av selv. I tillegg så har du flervalgslister, eller drop-down-menus, eller nedtrekkslister, eller hva den heter. Da bruker du select for å starte lista, og så option for å gi de forskjellige valgene. Så de må du gi i kombinasjon. Du kan ikke ha en option som står helt fritt, du må ha select rundt. Og så hvis du skal skrive mye, mer enn en linje, så må du bruke text area. Det gir deg bare en stor boks. Du kan si at den kan være 10 linjer høy eller et eller annet. Og det er egentlig det. Det er ikke så mye mer til et form enn det. Det er litt grann hvis du kodinga, eller encoding for formen må settes riktig hvis du skal laste opp filer, kommer vi til litt grann senere. Det er ikke viktig. Det er bare en detalj. Det som er viktig derimot er hvordan du får det her til å se pent ut. Og det gjør du rett og slett for å bruke vanlig HTML miksa med de inputboksene. Så for eksempel så kan du lage form-elementet som starter øverst og slutter nederst, og inni der så kan du ha en tabell, og på hver rad i tabellen så har du et input-element. Ikke sant? Da får du det til å line fint opp. For det er du vant til at det er ganske fint. Det er kanskje en beskrivelse foran boksen hva det er, og så kommer feltet for å fylle det inn. Så du bruker altså vanlig HTML innenfor form-elementet til å få det til å oppføre seg noenlunde greit. Og det er på en måte det. Det er ikke noe mer hokus pokus til det, med det her. Det som gjenstår det er å bruke de her superglobale variablene. Det er litt rart vi snakker om superglobale variabler uten å fortale dere hva globale variabler er. Globale variabler er de som er tilgjengelige overalt for alle funksjoner. Og de er globale hvis vi deklarerer de som globale. De her er superglobale fordi at de ligger automatisk globale. Det er POP som definerer for oss, og de er tilgjengelige overalt, uten at vi sier at de er globale. Og det er en fordel. Skal vi ta det vanskeligste først? Jeg tror vi hopper rett på det vanskeligste. Vi kan komme tilbake til den her etterpå og prate litt om passord og velge mange ting og behandling av skjema og altså vise og behandling i samme. Men jeg skal forvirre dere først.
Fordi at på et eller annet tidspunkt så kommer dere til å stille dere de spørsmålene som det her eksempelet svarer på. Så her har vi et enkelt skjema. Jeg skal bare vise det først. Først er det en lenke som forteller at jeg skal starte på nytt. Den kan dere hoppe over. Og så er det bare en tekstboks hvor jeg kan sende inn en verdi. Nedenfor der så har jeg brukt print R til å skrive ut verdiene av, dere ser det jo, av get og post og request. Ja. Kanskje jeg skal heller bare gjøre sånn. Herlig. Bare så det blir litt tydeligere for dere. Ok. Så foreløpig så er jo ikke det skjemaet her sendt inn. Ikke sant? Nå beviser jeg det bare. Så jeg har ikke sendt det inn, og dermed så er det ikke get og post og request. De er ikke fylt inn. Det skjemaet mitt er litt spesielt, for at det skal illustrere noen viktige ting. Men for moro skyld så kan jeg bare sende inn et skjema nå, så kan vi se på det etterpå. Hvis jeg sender inn verdien hans, så ser dere at det skjer ting her. Skal vi se. Er det litt for stort, da? Og fortsatt for stort, gitt. Det er irriterende. Nå da. Så get, den inneholder to variabler som heter from get og both, som har verdi get og get. Og så post inneholder et eller annet, og request inneholder et eller annet. Hvis dere ser på request først da, så ser dere vel umiddelbart at den inneholder kombinasjonen av get og post. Ser dere det? Den har from get som første verdi, og så har den both. Og så har den from post. Så det er det første dere kan lære dere, at vanligvis så inneholder request kombinasjonen av get og post. Det er sånn det er satt opp. Altså at request, det er en ting som PHP gjør for oss for at det skal være enkelt å skrive kode. Den tar og slår sammen de to og putter inn i der. Først skal jeg fortelle fordelen med det her. Fordelen er at du slipper å tenke på metoden på skjemaet ditt. Om du sender det som get, eller om du sender det som post, så vil det alltid være tilgjengelig i request. Så hvis du bruker request, så slipper du å tenke. Ulempen er at du ikke er sikker på hvor det kommer fra. Se på both her. I get så er both like get. I post så er both like post. Og i request så er den like post. Dette er dritviktig, for å uttrykke meg litt om klønete. Det er veldig, veldig, veldig viktig å skjønne det at request blir bygd automatisk, og rekkefølgen som PHP velger å gjøre tilordnet, kan du bestemme selv. Vanligvis så er det at post kommer til slutt, og at post dermed skriver over get, hvis det er to variabler som er like. Det som er ekstremt farlig med det her, det er at du tar koden din, kanskje du skriver en populært lite skript, og så putter du på en annen server, som er konfigurert med å ha get til slutt. Og så driver du og bruker request. Så din antakelse hele tiden om at post er den som blir tilordnet sist, den stemmer ikke lenger. Så min anbefaling, det er å ikke bruke request. Never ever, av sikkerhetsgrunner. Du kan få lov til å bruke det akkurat i begynnelsen når du skriver koden din, fordi at det er kjappere. Men når koden er ferdig skrevet, og du skal vise den noen andre bruken, så er ikke request trygt. Det er sikkerhetsgrunner for at det ikke er trygt, og det er funksjonelle grunner fordi at det kan byttes om.
Den variabelen request order bestemmer hvilken rekkefølge det er. Hvis dere går inn i konfigurasjonen til POP, i Easy POP, request order, så ser dere her, sorry, litt lenger ned, nå er det midt på skjermen i alle fall, at request order er get post, og den siste som blir brukt er den som skriver over, men det her kan endres. Og det kan også være sånn at noen drar inn cookies her. Derfor så, ja. Skal dere skrive sikker kode, så slutter dere å bruke request. Det var en ting. Der da. Skal vi se på det litt spesielle skjemaet her. For det illustrerer et par viktige ting. For det første så ser dere på linje 3 at metoden er post. Method er lik post. Så den her sendes som en post-forespørsel. Ferdig med det. Men ser dere noe veldig rart? Jeg har nettopp brukt mitt eget skjema her. Det var sendt som post. Men allikevel så er get-variabelen fylt inn. Så det her er utrolig viktig å skjønne at de her to variabelnavnene har ingenting med hva slags type forespørsel som blir sendt inn. Det er bare å lære seg det med en gang. De har ingenting med hva slags type forespørsel som er sendt inn, om det er get eller post. De forteller bare hvor variablene er hentet fra. Så get-variabelen, den kommer fra query string, og post-variabelen, den kommer fra kroppen. Og that's it. Så det betyr at du kan sende en post-forespørsel som vil sette get-variabelen og post-variabelen. Og det er mange som aldri lærer seg forskjellen her. Så da kan jeg hoppe tilbake til eksempelkoden igjen. Så altså på linje 3 så ser vi at metoden er post, men legg merke til action. Action er POP-skriptet mitt, altså den filen som heter request.php. Men så står det jo et spørsmålstegn, som betyr at det er en query string. Så jeg sender altså inndataene mine til et skript som har en query string. Så get-variabelen, det kommer faktisk derifra. Rett og slett hvordan jeg kaller skriptet mitt. Der ser du jo at variabelen from get, den er like get, og both er like get. På linje 4, der har jeg en vanlig input av type tekst. Hvor brukeren kan skrive inn noe. Der skrev jeg inn hans, husker jeg, tror jeg kanskje. Og så på linje 5, der har jeg en input av type hidden, som betyr at den ikke vises. Hvor jeg satt verdien til å være post. Men navnet er both. Samme som jeg brukte på linje 3. Og så på linje 6 så har jeg bare innsendingsknappen. Så hvis dere ser her oppe, så ser dere at det står, ja, det er litt lite da, men det står i hvert fall request, spørsmålstegn, from, get, eller ikke get, og both, eller ikke get. Og resultatet er det her. Jeg skal ta og sende den kodesnutten til dere, sånn som dere kan leke med den. Men det er rett og slett ekstremt viktig å skjønne at get-variabelen og post-variabelen i POP ikke har noe med hva slags forespørsel som er sendt. Det som derimot er sant, det er at hvis du endrer til get-metode, så vil post aldri være satt. For post kommer fra kroppen. Skal vi vise dere noen andre vanskelige ting? Ja, det skal vi. Vi begynner med det vanskelige, så kan dere gjøre det enkle selv etterpå i laben. Dere ser her at i spørrestrengen så er get-variablene. Men alt det post-variablene er borte, ser dere det? Det står ikke hans i spørrestrengen, gjør det? Nope. Det står ikke post oppe der heller. Det er skjult i kroppen. Så da må dere jo lære dere å finne kroppen. Tikk, tikk. F12. I alle nettlesere. Til og med Internet Explorer.
gir deg utviklerverktøyene. Og de forteller deg alt. For eksempel alt om forespørselen din. Så i Firefox så velger du nett. Og så hvis du skal begrense output, nå er det ikke nok bare en HTML-fil her, men vanligvis så, hvis du har et stort nettsted, så er det fint å se bare på HTML-filene, fordi er de som er interessante. Så nå skal jeg sende inn skriptet mitt her, så skal vi se hva som skjer. Jeg sender nok en gang Hans. Og da ser dere her nede at Firefox, ja, nå har jeg installert Firebug da, i Firefox. I Chrome så trenger du ikke installere noe som helst. Det sier at dette er en post request, og jeg kan få se litt om den. Bla, bla, bla. På post. Det er kroppen. Hvis dere ser, først så står det parametre. Boat og from post. Og nedenfor så står sourcen. Det er rett og slett det som sendes i kroppen. Så hvis dere hadde satt dere ned med Telnet, sånn som noen av dere har blitt tvunget til å gjøre i serverdrift, så ville dere sett at det der var det som ble sendt. Poenget er at hvis du har utviklerverktøy, så er de her tingene like tilgjengelige om du sender en post eller en get. Og sånn lønner det seg å sette seg ned da, og leke litt. Så det var et forsøk på å ta det vanskelige først. Var det en god idé? Det er lov til å si nei nå, ok? Det er lov til å si det. Men nå har du i hvert fall fått noen advarsler, så kan vi hoppe fint tilbake til de enkle tingene da. Skal vi ta det litt mer med ro da? Her har vi et klassisk eksempel på et skjema. Vi ser at det heter skjemainput.php, men hvis dere blar igjennom her, så er det ingen PHP-kode. Og det er lov. Altså det er lov til å ta en HTML-fil og bare si at den er PHP, og det skjer ikke noe galt med det. Vi ser at den her har en vanlig action, og den her har metode get. Og det er fordi at vi skal ikke endre noe nå. Vi skal bare vise den informasjonen her. Og nedover her så ser dere at det er forskjellige input element. På linje 9 så skriver du inn navnet ditt. Og på linje 11 så skriver du inn postnummer. Og det som er viktig med alle input elementene er å gi de unike navn. For det er de navnene som du etterpå dukker opp i get-variabelen. Så du ser på linjen 9 og 11 og 12 at navnet er forskjellig. Name er innskrevet navn og postnummer og poster. Og så ser du at du kan angi sånn som size på det her, hvis du vil. Og innimellom her så ser du at det er lagt inn noen break-element, bare for å få linjeskift, så det ser fint ut. Og du ser at på linje 7 så begynner det en P som slutter på linje 21. Alt sammen her er bare vanlig HTML som du bruker til å få det til å se fint ut. Og så har vi en select. Der må du ha name-valget på select-elementet. Og så har du forskjellige options som gir deg da verdien. På linje 12 så ser du noe litt spesielt. Der ser du at jeg har tatt med ID. Både name og ID og at jeg liker. Det kan dere bare vende dere til. I boka så gjør det ikke det et eneste sted, men det er veldig, veldig vanlig. For det betyr at du da kan referere til den med ID senere, og at de to er like er en kjempefordel. For da kan du for eksempel legge til en stil med stilark til det elementet, og så vet du at åja, den har samme ID som den har navn. Så det ser litt redundant ut, men det gjør at det blir mye enklere å jobbe med ting. Så angi begge deler, det kan dere bare lære dere med en gang. Jeg bare dyttet det inn der.
Hvis du kjører det her skjemaet her, så blir de tallene som brukeren skriver inn, det blir sendt altså til det andre skriftet, skjema vis info. Så vi kan nå bare se på det. Vis info. Og det her er selvfølgelig forferdelig HTML, det ser det mangler, altså det er ugyldig, mener jeg, det er bare det. Og sammen som å angi background color på den måten der, det er heller ikke riktig, for man skal gjøre det med stilark, men bare for å få eksempelet til å fungere, så gjør vi noen unntak. Vi ser at det lille her, den henter ut variablene. Så på linje 1 så henter den ut fargevalget. På linje 2 så henter den inn det navnet du skrev. Og fra linje 3 til 11 så skriver den inn de andre navnene, de andre verdiene. Og siden dette var en get-forespørsel, så vet vi at det er tilgjengelig get-variabelen. Det kan ikke være tilgjengelig i post. Og da er det selvfølgelig det som er greia nå, er å kjøre det her. Og jeg tror jeg slår av utviklerverktøy akkurat nå, for nå dukker alt sammen opp i adressefeltet. 11, ja. Molde. Grønn. Gul, blå som havet. Den henter altså de tingene fra det jeg sendte inn, og bruker det. Og vi kan se på kildekoden at der er fargevalget mitt kommet inn, det var light blue, og navnet mitt og så videre. Dette er POP-koden som er generert av det skriptet som tok inputen. Og nå har vi noe dynamisk, ikke sant? Jeg får hilsen med den fargen jeg ønsker, det er jo helt fantastisk. Og det her er en måte å gjøre det på. Å dele skriptet i to. Men det er veldig tungvint. Så dere så det eksempelet som jeg begynte med helt i begynnelsen, som var fryktelig kryptisk. Der hadde jeg alltid en fil. Og det kan du gjøre her også. At i stedet for å sende handlingen til et annet skript, så sender du tilbake til deg selv. Og det er lett forvirrende det i begynnelsen. Du har ett skript som viser skjema, og så dermed du tar det samme skriptet til å behandle det. Og det første gangene, Kai Olsen da han så det, ja, det der trodde han ikke noe på. Det fungerte ikke, nei. Men det handler bare litt om å få en sånn mental modell at, jo, det her skriptet kan faktisk vite om det har kommet en forespørsel eller ei. Hvis det kommer en forespørsel, så gjør jeg en ting. Hvis jeg bare viser skjemaet uten at det er et skjema som er sendt inn, så viser jeg bare skjemaet tomt. Ja. Og hvordan kan dere sjekke det? Jo, dere vet at når det er sendt inn med get da, for eksempel, så er jo get arrayet fylt inn med et eller annet. Og da er det egentlig bare å velge vilkårlig av de her nedover. Du kunne for eksempel sagt at hvis postnummer, get postnummer er satt med iset, da er det sendt inn. Eller kanskje submit. Det går for det samme hvilken du bruker, men bare en av de. Det er selvfølgelig ikke verdens mest robuste sjekk, men det er det man bruker veldig, veldig ofte. Så vi kan jo se resultat i samme POP. Så her ser dere på linje 6, der sjekker den bare er knapp satt for første gang. Og det er den som er submit-knappen da. Det betyr rett og slett, er det noen som har trykket på knappen? Ok, og hvis det er det, så viser jeg alle informasjonen. Eller, lenger nede, viser jeg skjema. Så på linje 15 så kommer da alternativet at jeg viser ut skjema. Og poenget er altså på linje 32, blir det vel. Der ser dere at den submit-knappen, den har fått navn-knapp. Så når du trykker på den, da sendes det en forespørsel av type get, og dermed så vil den der get-variabelen bli satt. Så
Så det her er ganske sirkulært. Du viser deg side, trykker på submit-knappen, og viser den samme siden på nytt. Men siden den siden vår er et POP-skript, så klarer den å se forskjellen. Så nå skal vi prøve det skjemaet der, og så skal jeg vise dere hvorfor det ikke er helt robust. Det skjemaet her, det ligner jo veldig på det vi hadde i sted. Fortsatt blå. Ja, en annen ting med utviklet verktøy, det er at du kan inspisere de forskjellige tingene. Så hvis jeg nå lurer på den der knappen der, hva slags navn har den tilordnet? Så ser jeg her nede at jo, da fikk jeg HTML-koden, og det er den som heter en knapp, ja. Ok, bra, supert. Så nå tar jeg det her skjemaet her og sender det inn, og siden knappen er satt, så skal jeg få den der samme visningen som jeg hadde i sted. Hvis dere nå ser i nettleseren her oppe, jeg kopierer den, så kan vi ta den. Nå har jeg kopiert inn den lange, stygge URL-en. Dere ser at den er 151 tegn lang. Og på slutten her så står det knapp er lik vis velkomsthilsen. Så knapp er satt. Og dermed så viser den resultatet. Men det her er ikke spesielt robust da. Fordi at en hacker, ikke en cracker, men en hacker, altså en som liker å tulle med ting, han kan jo begynne å leke seg. Så hva hvis jeg bare setter knapp med en gang? Hva skjer da, hun tror? Vekk med alt sammen. Så sier jeg, knapp er lik tull. Wow! Ok? Det er fordi at nå har jeg gjettet at det skriptet her, det bruker submit-knappen som en test. Det gjør det veldig ofte. Og så sier jeg bare at, ok, jeg bare dytter det inn i URL-en. Det er jo ekvivalent etter å sende en forespørsel. Og når du da kommer inn i, når du kommer hit på linje 8 da, som det har blitt nå etter at jeg la inn et linjeskift, så gjør jeg sånn da. Når den her kommer til linje 6, så ser POP at, jo, knappen er jo satt. Og så prøver den å hente ut alt det andre. Den prøver å hente ut fargevalg og navnet mitt og poststed og så videre. Men som dere ser, så har ikke jeg valgt inn noen sted. Så hva er moralen? Jo, at dere må gjerne bruke denne type måter til å bytte mellom visning, men dere kan aldri stole på brukeren. Det kan være en bruker der som kødder med deg, for å si det litt uelegant. Og som regel så er det ikke folk som gjør det. De fleste vet ikke engang hvordan man gjør det her. Men hvis man skal skrive sikker kode, så må man ta hensyn til at folk kan bruke URL-en på en helt annen måte enn det du hadde tenkt til. Så her skal jeg stoppe, selv om det er... Nei, jeg skal ikke stoppe helt forresten. Jeg kan vise en ting til. Vi skal snakke om skjemaet neste uke også. Og dere må bare begynne å putle, og kanskje det enkleste for dere nå er å ta denne oblingen som dere kanskje er ferdig med, og gjøre den dynamisk, sånn at man kan velge år og måned der, og bruke dato, date og make time-funksjonen for å holde på med ting. Men vi skal bruke mer tid på det her, og plukke det opp igjen. Men det var en ting som er verdt å nevne når vi først er inne på sikkerhet, og det er den nest nederste der, Register Globals. Det er også et POP-direktiv. Det POP-direktivet er borte fra og med 5.4, som betyr at hvis dere ikke har byttet til en lavere versjon, så kan ikke dere bruke det. Men hvis dere bruker et hosting-selskap, så er det mange som har POP 5.3 og lavere. Da vil dere av og til merke at den der er slått på, og det er et gedigen sikkerhetshull. Så dere bør alltid, hvis dere skal hoste koden deres et annet sted, sjekke om den der variabelen er på. Hvis den er på, så vil det være sånn at ting som kommer fra spørrestrengen eller fra post-requesten blir automatisk en variabel i
koden din. Og hvis du bruker det, den egenskapen, så går det veldig ille. Nå skal jeg bare vise et kjapt eksempel. Vi kan ikke vise eksempelet live, fordi at vi kjører PHP 5.4, hvor det ikke er lov til å bruke denne funksjonaliteten. Den er tatt vekk, rett og slett. Fjernet helt. Men det her er en ganske... Tenkte at det her er en kode som sjekker passord, og så etterpå setter jeg presisert. Og denne koden da er skrevet som om det var register globals enabled. Så bare vær klar over at linje 3 der, når dere skriver den, så vil jo det der være kommet fra post, ikke sant? Sånn er det man vanligvis skriver det. Passordet er sendt som en post request for å skjule det bittelitt randet. Det er jo ikke skjult i det hele tatt, dere så jo at jeg kunne hente det fra mute-problemet. Men sånn sendes det. Men når du slår på register globals, så vil den der være tilgjengelig direkte, sånn som i linje 3. Så hva er det som er gærent med den koden her da? Det ser jo ganske tilforlatelig ut. Altså jeg sier jo at register globals er verre enn døden og så videre. Men linje 3 ser jo helt grei ut. Det er jo bare en kortere form enn linje 4. Og det er jo deilig å skrive kortere kode. Enig i det? Problemet er at jeg kan logge inn. La oss bare si at jeg bruker den URL-en her da. Åh, herregud. Pass, lik 1, 2, 3, 4. Og autentisert er lik 1. Jeg er inne. Hva er det som skjer her? Jo, jeg sender en feil passord. Enig i det, passordet er helt feil. Jeg skulle jo skrive hemmelig 1, 2, 3, 4. Men så gjør jeg en genistrek. Jeg sier autentisert er lik 1. Så det betyr at, ok, jeg kommer til linje 6. Der er passordet mitt feil, så jeg kommer ikke inn på linje 8. Så jeg har autentisert er ikke lik 7. Men på linje 10 der, der er faktisk autentisert lik 1. Fordi at register globals har hentet det fra URL-en. Og 1 er det samme som 7 i PHP. Så dermed så har jeg kommet meg rett forbi passordinnloggingen. Og det er grunnen til at de har slått av den funksjonaliteten. Så den typen feil kan ikke dere gjøre så lenge dere bruker PHP 5.4. Bruker dere 5.3 eller lavere, så skal dere sjekke om register globals er slått på. Og hvis det er slått på, så må dere gjøre sånn som det her. Løsningen er ganske grei. Der, problem solved. Du må sette den i en initiell verdi, sånn at den kan bli overstyrt av URL. Da funker det. Så dere må gjerne tenke litt på det her, men som sagt, bruker dere 5, 4 eller nyere, så slipper dere å bry dere om det.